Vi er ute for å teste 500 meter på blink. Litt inspirert av UNL-skytinga, så tenkte jeg skulle teste med 338 for å se hvor mye jeg sprer den på 500. Jeg har ikke prøvd det før. Så skal ligge ned på hjørnet, så jeg blir midt i bildet der. Opp hit. Litt opp på bakke. Og ja, vinden er, som dere ser og kanskje hører, fryktelig kjip. Nå holdt jeg på mikrofonen da, for å unngå mest mulig vind. Ja, men vi får prøve. 10 skudd. Skiva er helt rein, bortsett ifra noen hål ned på ett av det. To hål i kvitlappen der. Eller så skal hun være. Så bruker jeg den som referanse. Må ha noe å sikte på, noe kit. Yes. Da kommer vi tilbake når vi kommer ned på standplass. Da blir det 10 skudd på 500 meter. Det er ikke gjort noe spesielt med hverken hylse eller kule eller noe. Det er kun kruttladninger som er vegd ganske nøyaktig. Ellers er alt helt tatt rett ut av eska. Vinden er litt av og på, men det får bare takle. Målet er 18 cm på 10 skudd på 500 meter, så får vi se hvor det fyker av seg. Målet er avstanden, altså er 4,98. Det var det beste jeg fikk til, så jeg mangler 2 meter, så eventuelt så får jeg straffe meg med noen millimeter for det som føler for det. Yes, da setter vi i gang.
løpet er 10 skudd på et par minutter. Det er så vidt her en lunker. Ingen problem å holde på den pipa. Det er rett og slett bare gøy. Skal vi kikke opp i målområdet. Ja, den står der. Kan jeg det skaut litt fort, men ja, jeg så ikke noe grunn til å ligge og dille noe med dette greiene her. Så da er det bare å pakke sammen, bare bort til bilen, og så får vi stikke på sjå. Så blir det spennende. Da begynner vi på stigningen opp til skiva. Så jeg ser jo at vinden er jo antageligvis den største fienden i dag, og det er ingen vindflagg, så det kan bli skikkelig, skikkelig ille. Så jeg skal slå på kamera når vi er nesten oppe, så kan overraskelsen bli like stor både for meg og andre som gidder å følge med på dette her. Det er faen pusten av å gå her. Positivt at han brenner i hvert fall litt fett. Fin utsikt. Ja. 50-60 meter nå, så skal det være gjort. Det første skuddet jeg skjøt kunne se ut som det gikk til høyre, for jeg synes spruten fra nedslaget stod så langt oppe på siden av skiva. Men det får man se. Ja, jeg har i hvert fall stilt for mye på vinden. Det var lett å se. Det gjør ingenting, det er jo gruppe. Jeg kjører det. Ja. Hva skal jeg si da? Synes det ser noe lovende ut her. Skal alltid få en tommestokk på den. Hui! Var det fornøyd. Ikke ille. Den handen min. Tja. Det er i hvert fall langt under 18 centimeter da. Langt, langt under, under 10. Tror jeg. Ja. Ikke bomma så ille med høgda heller, så kunne vært noe knepp opp. Men det spiller som sagt ingen rolle. Nei, skal vi se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jeg lurer på om det kan være 3 der, altså. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det må være det. Her er ikke. Det finnes ikke hål. Og jeg telte 10 skudd, og jeg telte 10 tomhylser, og alt her nede. Dette er forresten 223, så det er etter kaliber 30. Det er ikke så jævla bra da. Satsa på det. Det er kjekt med tilbakemelding på den. Så da lå jeg som sagt akkurat på hjørnet der. Ved siden av det brune. Bilen står der. Eller så er det hjorteterreng, alt dere ser. Og det er mitt. Yes. Da skal vi måle samlingen. Eller hva man skal kalle det.
senter. Ikke det senter, det er vel senter som er tingen. Til øyeblikk. Der. Til der. Nå er det bare å telle seg over. 66. 66, 67. Det må vel kunne sies å være ganske bra. Jeg tror jeg skrev 67 mm senter. Så han ligger mellom 66 og 67 da. Så. Yes. Nei, men da kan vi sies fornøyd med den. Så får vi kanskje prøve igjen i morgen med 300 grens Berger OTM og ta samme skytinger, selv om det er noe mer å hente der, men det tviler jeg nesten på. Jep.